Mandag var det offisiell åpning av nybygget til Kristiansand katedralskole Gimle, og fylkesordfører Tore Vestermoen var på plass for å gratulere. Først, tusen takk for et forrykende og flott show. Gratulerer alle sammen med dette. Rektor Eva Berg fullroste kollegaer og elever, og ser nå fram til å nyte det nye bygget. Jeg tenker at elevene våre nå får en møteplass. De får en ny anledning til å bli bedre kjent med elever som ikke går i deres egen klasse eller på deres eget utdanningsprogram. Men kan du forklare litt hvordan det har vært under bygningsperioden? Hvordan det har vært for både elever, lærere og for deg selv? Ja, det har vært arbeidskrevende. Fordi at elever har måttet flytte rundt hele tiden. De har måttet skifte klasserom med jevne mellomrom. Men jeg syns at folk har vært utrolig flinke. Altså, de har tatt det med godt humør. De har vært tålmodige fordi de har visst at de har venta på noe flott. Og med sammenslått bygg tror elevrådslederen at rivaliseringen mellom Gamle Katta og Gimle er over. Før var det jo en voldsom rivalisering mellom byggene. Og det var jo gjerne litt forskjellige typer mennesker som gikk på Katta og som gikk på Gimle. Men nå er det ganske unisont og greit. Så. Dermed gjenstod det bare å heise flagget til topps på nye KKG.